Velkommen til det første av en serie med reisebrev fra Spania. I dette første skal vi ta dere med til tre byer i Nord-Spania, og til Aranjuez og til Madrid. Men først et stopp i Roubaix for en veldig viktig begivenhet der. Après tu vois là j'ai une sortie en valet de l'air. T'en as des chances pas? Ah ouais. T'en as plein? Ah ben. Nå er vi på velodromen i Roubaix for å se avslutningen på det store sykkeløpet fra Paris og Roubaix. Kursen sydover mot Spania.
Den første spanske byen vi kom til var San Sebastian. Skulle du rundt her?